Hi. Hva er det som er mer 2019 enn en klimavennlig, kortreist bygdeopplevelse? I dag skal vi ut på et eventyr sammen med Rondane-guiden. Du skal få lov til å sykle elsykkel i Rondane, ikke i nasjonalparken, på grensen av nasjonalparken. Vi skal spise helt sinnssykt deilig mat, og du skal få se en foss som er verdenskjent. Kanskje ikke verdenskjent, men sånn veldig kjent da. Godt kjent. Den er fin. Vi ses. Vanligvis går jo de turene fra togstasjonen, så du kan ta toget til Otta og sykle rett fra stasjonen. I dag skal vi juksa litt grann. Vi har juksa litt grann. Vi begynner turen på Mysseseter, så da bare flyr vi bort dit. Nå er vi oppe på Mysseseter, som er gammel seterområde fra 1700-tallet. Og her har det holdt på med seterdrift da, frem til ca. 1960. Og det er her turen begynner i dag. Og hvis du synes det her høres spennende ut, så kan du alltid ta og trykke på abonner-knappen. Abonner-knappen. Introduserer dagens deltakere, Lene! Hei! Simen! Og dagens guide, Atle! Og det opplegget vi skal være med på i dag, det er noe Rondane-guiden gjør på bestilling. Så hvis du er en familie, vennegjeng, firma eller et eller annet sånt nå, så kontakter du Atle eller en av de andre guidene, og så skreddersyr de et opplegg. For vi kunne ta 30 forskjellige ruter i dag. Vi skal opp på et fjell, og så skal vi se på noen fosser. Som blir helt konge. Nå går jeg i Rondane nasjonalpark, og det er en grunn til at jeg satt elsykkelen min der. For inni her så er det ikke lov med elsykkel. Det er ganske viktig å passe på, så det gjelder at man sjekker ut lover og regler på hvor man kan sykle i Rondane. I dag har vi syklet opp fra Mysseseter. Nå skal vi ned til Brudersløret, fossen som hundretusenvis av turister kommer til hvert eneste år. Kanskje du visste om det? Ikke vet jeg. Jeg hadde ikke sett den før jeg kom hit. Atle, korrigerer meg. Par tusen besøker i Brudersløret. Ja, noen tusen. Alt er relativt. Noen tusen. Ok, nybegynner igjen. Hvordan er det så langt? Det var ikke så lett som jeg trodde det skulle være. Simen, hvordan er det i Rondane på sykkel? Ja, mye lettere enn jeg trodde det skulle være. Nei, veldig flott. Ja. Veldig flott. Har du vært her før? Nei, aldri. Det er utrolig fint her. Enig. Enig. Og så er det en viktig ting å tenke på. Du har akkurat sett noen droneklipp. Dritfine droneklipp, vel å merke. Men det du skal huske er at de er utenfor nasjonalparken. Og tenk om jeg bare kunne flytte opp dronen min her da, tenker du kanskje. Da må du bare cue den, pausen litt, roene pæra litt, og så får du nyte utsikten. For det er fortsatt det jeg har nevnt kanskje tidligere også. Det er ikke lov å fly dronene i nasjonalparkene. Hvis du er usikker, gå på safetofly.no, kanskje jeg har skrevet det her sånn, hvem vet, og tikka drone og vern på temakart, så ser du om det er lov til å fly drone eller ikke. Men da fyker vi videre. Herfra, fra varden vi er på nå, er det nedover i 10 minutters tid, ned til Brudersløret, hvor vi skal spise lunsj. So don't be acting like a fool, fool, fool. Look at you sobbing like a moon. Tryna get everybody's cool. Go ahead and drop into the pool. It might just be the time for you to do better for yourself. Do better for yourself. Nå har vi lagt fra oss elsyklene på grensa til nasjonalparken, som sagt. Ikke elsykler i nasjonalpark. Og så følger vi stien inn til Brudersløret, som begynner å nærme seg nå. Det du skal huske når du går i Rondane, eller sykler i området rundt, er å følge stiene. Fordi det er ganske kjørt det naturlandskapet rundt. Så respekter det. Hold deg på stien. Ikke ta kjør rundt til lyngen og sånn. Ta og... Åh, fy til helvete for en foss. Nå er vi ved Brudersløret, folkens! Åh,
opplegget i dag er jo guidet tur med Rondane-guiden. Og det finnes veldig mange andre guideselskaper som er kjempebra. Gjende-guiden, Jotunheimen Arrangement, Dovrefjell Adventure. Det er mange som driver med dette som er knallbra. Og fordelen med det da, er litt sånn som vi skal på nå. Nå har Atle hos Rondane-guiden et sånn super sweet spot hvor vi skal lage lunsj. Han skal mekke litt mat, fortelle litt om historien bak her. Og det er en av de tingene du kanskje ikke får med deg hvis du går helt mutters alene. Helst skal være en sånn free solo-stemning på hele den turen her. Så et hett tips, da test ut en guide. Det vi er på nå er helt fantastisk. Best av alle muligheter. Gikk den ned i fangstgrava, og så var den jo da... Hva skal du lage nå, Atle? Du, i dag blir det svinemår fra Skjåk. Så blir det potetlefse fra Otta. Og så har vi hos meg lesjefrydse fra Nordigarden i Lesja. Og litt rørosmør. Jeg vet ikke, fint og fine plass å ta lunsjene. For en fantastisk spot. Se på det spottet vi driver og spiser lunsj på. Er ikke det her sykt fint? Altså, jeg synes jo det er helt sinnssykt fint. Du kan jo si hva du mener i kommentarfeltet under. Du skal bare vite at Gudbrandsdalen for nybegynnere-serien, den kommer til å fortsette med ting som det her. Ting som du kanskje ikke visste eksisterte, opplevelser du kanskje ikke har sett før. Nord-Gudbrandsdalen er fullt av det her. Tenk det! Er ikke det sykt? Og det er ikke alt jeg har vært på tidligere heller. Så jeg er sånn nyforelsket i det opplegget her. Merker kanskje at jeg liksom pitcher stemmen min litt ekstra, snakker litt ekstra fort. Og som jeg står sånn vlogger midt i Rondane, så må jeg bare si det at herregud, sant? Er ikke det her sykt at Nord-Gudbrandsdalen har det her å tilby? Stikke på en elsykkeltur og drive og swiss opp litt mat langs brudesløret og liksom any given day, ass. Så om du synes det her var en bra tur, så tenker jeg du kanskje bare trykker på den abonner-knappen og ringer litt den bjella, sånn at du får notifications når vi legger ut nye ting. Så skal vi sette oss på sykkelen og kjøre tilbake til bilen.